Halden, den eneste byen i Norge som er nevnt i nasjonalsangen. Byen som brant for landet. Det sies at Norge begynner i Halden. Like sådan gjør Norges rockehistorie. En historie om byen som har vært å fortelle. Det hadde ikke vært noe Norge uten Halden, og det hadde ei heller vært noen rockehistorie å fortelle uten byen. Kom hjem til Halden, så fort som du kan. Alt som har gått mot meg har jeg taklet som en mann. Denne filmen skal fortelle deg historien om Halden-rocken. Og historien begynner med Kai Andersen og Tor Brynnhildsen. Ja, nei, det var vel sånn at Tore Brynnhildsen, ja, vi hører jo til den første ungdomsgenerasjonen. Vi var det første som hadde egne klær. Det var olavbukser og traktorsko og alt mulig sånt. Og det som var før rock'n'rollen, det nærmeste du kom, det var en hulkesanger som hette Johnny Ray. Det var liksom veldig rått. Just walking in the rain, getting soaking wet. Og så plutselig da, så dukket jo Bill Haley opp med Rock Around the Clock. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Og da var det liksom gjort. Der var det liksom. Og så kom jo Elvis og det etterpå da. Og jeg husker jo det at når vi hadde kommet ut ifra, har vært på Rock Around the Clock nede på Aladdin Kino, så hadde vi jo lest i Oslo-avisen om at det var, skulle være, hadde vært rockopptøyer på utsida sentrum kino. Og vi skulle jo ikke være noen dårligere i Halden. Så da var vi vel en 40-50 stykken da, som skulle ha blitt enige om det at etterpå så skulle vi gå i parken fra Aladdin kino og lage skikkelig rockopptøyer. Og vi beveget oss da ut av Aladdin da og opp mot parken, men når vi kom til samfunnet, der sto det to poliser, og det var brødrene Knudsen. De var altså norgesmester i tungvektig bryting, og da sto de oppe på hjørnet der når vi kom og skulle gå forbi samfunnet og tippa liksom på forover og bakover på skoene da. Og når vi så dem, så der slutta Haldens rockopptøyer, så da bare spredde vi vårs og gikk hjem. Det blir ingen rockopptøyer i Halden denne dagen, men som Danny and the Juniors sang, Rock'n'Roll is here to stay. Ja, det er jo naturlig da å begynne med Tor Brynnhildsen, som er vel en av de første rockesangerne i Norge. Og han begynte jo, vi begynte jo opp hos Tor, vi ble jo kamerater, fordi at jeg var typograf og han var trykker. Så vi var jo i grafikere begge to da. Og det begynte jo liksom hjemme hos Tor på gutterommet hans, der samlet vi da 7-8-9 stykken, for han var en av de få som hadde grammofon på den tiden. Og da kan du si, så det var ikke bare starten på et vennskap. Det er vårs haldenserne og de moderne popmusikerne som finnes i dag kan takke for at, at det helt tatt er musikk i Halden. For det var vi to som startet alt sammen. Ja, jeg håper ingen spør meg om hva som skjedde i går, for det husker jeg ikke. Men hvis dere spør meg hva som skjedde for mellom 50 og 60 år siden, så er det helt krystallklart. Når det gjelder rock'n'roll da, så må det komme fra 1954, da jeg hørte på en dårlig radiosending på BBC, en kar som het Presley, og sendingen var så dårlig, så jeg fikk ikke med meg fornavnet. Men jeg fikk med meg en snutt som viser seg ettertid heter That's Alright Mama. Og da, når jeg hørte den stemmen, så skjønte jeg at det var så spesielt, så jeg trodde faktisk at det var en farvet person som sang. Men det visste seg det at den karen der som jeg hørte, han het Elvis. Og det var da liksom starten for meg kom for det som vi kan kalle good old rock'n'roll.
Og da begynte jeg å, etter hvert å kjøpe plater. På 50-tallet var Halden en sjøfartsby, og unge menn fikk hyre på sjøen. Hjem fra hele verden, spesielt Amerika, hadde med seg plater og jeans. Jeans ble utgått, lommeboka tom etter uke med festing i hjembyen. Deretter gikk platene på billigsalg til interessert Halden ungdom. Da ble det sånn etter hvert at kameratgjengen min, vi var 5-6 gutter, vi var oppe på gutterommet mitt. Jeg bodde oppe i Kristian Auges gate 1 den gangen, oppe i parken. Og der hadde jeg et lite gutterom, som det var plass til 5-6 guttene. Og da satt vi og hørte på de siste platene som kom i den sjangeren der. Og da sang jeg etter platene, og så hadde guttene kjøpt plater, og så var det i gang. Og så ble det da trangt da etter hvert, og så fant vi ut at vi skulle starte en Elvis-klubb, og det gjorde vi jo da i Halden Arbeidersamfunn. Der fikk vi leid eller lånt sidelokale, og en gang i måneden så hadde vi da treff der, og da var det rundt 100 ungdommer, og vi startet jo egen Elvis-avis som heter Elvis-posten. Og i og med det at Kai Popkjelleren Andersen da, som var kameraten min, han fikk den ideen, for han var oppe og hørte at jeg øvde etter plater, så sa han at jeg har en idé. Men så tenkte jeg det at jeg må få Thor til å synge der, for jeg synes han har blitt så veldig bra. Ja, men jeg har jo ikke noen band, sa Thor. Nei, det fiksa jeg, sa jeg. Det er ikke noe problem. Så dro jeg opp til Vøyen radioforretning i Svenskegata, og der fikk jeg låne da forsterker og høyttalere og mikrofon og grammofon. Så når Thor skulle synge da, så satte vi alltid opp på bordet, og så spilla jeg da med en sånn en kombi. Det var en kombinasjon av radio og 45 grammofon. Og da sto Thor, så satt vi det veldig lavt på da, men musikken kunne det gjøre, og så sang Thor etter det. Det var altså Thores band på den tiden. Det var ikke noe annet. Well, that's alright, mama. That's alright for you. That's alright, mama. Stay any way you do. Well, that's alright. That's alright. That's alright, my mama. Any way you do. Well, mama, she don't told me. Papa don't told me too. Son, that gal you messing with, she ain't no good for you. That's alright. That's alright. That's alright, no mama. Anyway, you do. Yeah. Og så utviklet det seg da videre med, så begynte jo popmusikken å komme, og da kom jo banda da på bakgrunn av Beatles. Og da ble det jo band her i Halden, og med Cyclones og Beatles og Empty Bottles. Så det var de tre store på den tiden, pluss at vi hadde da en mengde andre band da som drev mer i det små, kan du si. Men alle, stort sett alle spillet i popkjelleren. Og jeg var veldig hypp på at hadde vi et Oslo-band, så skulle vi også ha et lokalband, så vi var veldig hyppe på å støtte opp om den da. Og når det begynte å nærme seg liksom 60-tallet, så arrangerte jo Halden AUF veldig mye dansefester, og da ble det liksom til at jeg skaffet band da. Og etter hvert da, så fant jeg på en idé om at vi skulle starte noe som heter Popkjelleren, en popklubb da for ungdom. Og da begynte også, for da begynte jeg jo å booke band og sånn da, kan du si. Og da ble det liksom naturlig det at de bandene som jeg hadde en del kontakt med, de spurte om jeg kunne skaffe dem jobb på noen flere steder, og så utartet det seg sånn da. Og etter hvert så fikk vi jo band i Halden, og da og hadde jo liksom Cyclones og Finn Håkons og et jenteband som heter Raindrops, som jeg hadde da som manager, og booket jobber med dem rundt hele Norge, kan du si. Men det var først liksom når de tok navnet Raindrops, at det ble noe fart på det, og da hadde jo jeg drevet med managervirksomhet så lenge, kan du si. Så de spurte om jeg kunne hjelpe dem da, og det gjorde jeg. Vi hadde mye moro. Vi holdt på å ta drepen på Lillekai, vet du. Han skrek noen ganger, nå tider dere still, eller så hiver jeg dere ut. Og så sa, han det. Så sa jentene bak, hvordan skal du klare det? Ja?
Halden-musikken hadde fått en eksportvare i Raindrops, og med Kai som sjåfør og manager kjørte han jentene hele landet rundt. I Halden blomstret musikken, og det var mange steder å få med seg livemusikk. Fra tid til annen stod det til og med store band på de små stedene i byen. Hermon og popkjærene var virkelig de store stedene, og da regner jeg ikke med dansefester altså. Da var det liksom popklubber for ungdom. Ikke noe medlemskap, ingenting. Og i førsten så kostet det vel på både Hermon og popkjærneren 3 kroner å komme inn, og øka da til 5 kroner. Det var det høyeste vi hadde, men det var billig, men det var ikke så veldig billig på 60-tallet, tidlig på 60-tallet det altså. 5 kroner var ikke så lett å få fatt i liksom. Ja, da var det jo avvertert at Pussycat skulle til Hermon da. Og det kostet vel 5 kroner å komme inn, tror jeg. Jeg tror det var det. Kom godt igjen. Så kom ja. Dem og det Hermon, jeg vet ikke, tar det 100 mennesker, og da var det altså 517 mennesker der oppe. Da kom dem med den 2-toucher-pussen også, han Jimmy Gåsegg, under et nummer da, tok en colaflaske og helte det på scenen, da tok det, det var det verste vi hadde sett da. Vi griset aldri til scenen. Nei. Var det noe som lå på scenen den gangen, så var det kvinnfolk. Ja. Det neste som fulgte den oppblomstrende musikkinteressen var en musikkavis. Ja, ideen til Pop-Ekspressen den fikk jeg jo ved i og med at det var et blad som heter Pop-Revyen. Og i og med at jeg var typograf da, og jobbet i avis, så tenkte jeg det at jeg skal forsøke å gjøre noe jeg også. Og den første kom ut vel i november 67, og oktober-november 67, og ga seg da i mars 68. Jeg holdt da til sammen 1 år med 6 nummer, for jeg gjorde jo alt selv. Og avisa ble solgt da i hele Norge, som sagt, i 8000 eksemplarer, og jeg dro da inn til Narvesen for å snakke om distribusjon og sånn, og de skulle jo da ha 60% av hvert nummer. Så det ble ikke så mye igjen da. Men der var jo reportasjer og fotografier, og fikk plater fra plateselskap som en skulle anmelde, og annonser, og ja, en helt vanlig popavis på 16 sider. I dag ser det jo ganske primitiv ut da, men det var den ikke på den tida. Halden har fostret mange band, og på den tiden var de 3 store Lunix, Cyclones og Empty Bottles. Sistnevnte holder det ved like, men med noen utskiftninger på veien. Hey Joe, I want you to go with that gun in your hand. I said, where you going with that gun in your hand? I'm going out and shoot my lady. She know I caught her mess around with another man. I'm going out and shoot my lady. She know I caught her mess around with another man. And that ain't too cool. De fleste musikerne i Halden hentet inspirasjonen sin fra den andre siden av Atlanteren. Dette gjaldt ikke en ung Klas Nebb, som fant sitt sound rett nede i sin egen gate. Det var vel når jeg var mellom 12 og 13, så var en kamerat av meg som faren hadde båndopptager, så hadde han tatt opp fra radioen et radioprogram med Olav Letting opp fra Tistedalen. Og han var en utrolig bra gitarrist. Spilte fingerspill sånn ala. Og det radioprogrammet, det inspirerte meg noe voldsomt. Og også Jan, så vi begynte seriøst å ta gitaren seriøst sånn i 13-årsalderen. Og da hadde jeg hørt at Olav spilte fingerspill, så det vi trodde var, det her er jo noe som heter Hold There for Strength, så det er melodien. Så vi trodde at han var sammen med en annen gitarrist, en som heter Arne Sjøstrøm fra Oslo, og vi trodde at det var Arne Sjøstrøm som spilte melodien på en streng, og så at Olav spilte harmonien og bassen bak det.
Så vi begynte å øve sånn. Jan begynte, han ville spille singlestring. Det synes jeg var liksom litt for kjedelig å bare gjøre det. Så jeg begynte med akkorder. Og det var en del sånne svære akkorder. Vi hørte på det båndet og greide å finne ut av det. Men så etter en stund også tok jeg mot ham og sa faren til meg, for han kjente jo Olav, og så bare stikk ned til henne, liksom, så viser han deg sikkert noe, så jeg dro ned til henne. Og da viser jeg at det var han Arne Sjøstrøm, han bare satt med plekter og kompa sånn, mens Olav spilte melodi og bass og harmonier inni. På den måten her, og da var jeg jo helt frelst, og sånn jeg ville spille da. Ikke så lenge etter det, dette her tror jeg var sånn veldig tidlig på høsten i 63, da jeg var 13 år, og litt grann senere ut på høsten det året, eller om det kan ha vært året etterpå, det skal jeg ikke garantere, men jeg fikk i hvert fall høre Chet Atkins på radioen, og jeg husker låten, han spilte en låt som heter Traveling, som låter sånn. Og jeg hørte det soundet, altså. Det var noe med det soundet som appellerte veldig til meg. Jeg skjønte jo ikke hva han gjorde. Jeg hørte bassene, men det etterslaget der, det gikk til liksom et år før jeg skjønte at det var også han som spilte samtidig på gitaren. Når jeg fant ut av det, så jeg var antagelig den første i hvert fall personen som sto frem sånn litt offisielt, og som fant ut av det her i Norge. Klas har fått en stor karriere innen sin sjanger, og en anerkjent gitarrist. Klas skulle senere spille en viktig rolle i Haldens musikkhistorie, når han tok inn en ung Henning Kvitnes i sitt studio. Men før dette kom 70-tallet til Halden. På den tiden var fotball populært, men for noen ble skoene lagt tidlig på hylla. Jeg var så dårlig til å spille fotball, at jeg ble alltid sittende på reservebenken. Og da måtte jeg liksom finne på et eller annet som var litt eget da, og musikken ble min hovedinteresse. Og så fikk jeg sett dokumentarfilmen fra Woodstock på kino, og da snudde det opp ned på hele verden for meg. Og utover 70-tallet så utviklet den musikkinteressen seg til å begynne å arrangere konserter i Halden. Og på midten av 70-tallet, da jeg var sånn rundt 17-18 år, rundt her, så ble det arrangert en stor festival i festningen, Fredriksten-festivalen, og da var jeg med på å arrangere den som sånn, en av de som hjalp til med alle praktiske ting. Da. Elvis Aaron Presley går bort i 1977, Det samme året slår punken gjennom og forandrer hele verden. Omsider kommer den også til Halden, og skulle være hovedinspirasjonen for en helt ny rockgenerasjon, som vi bærer frukter av i dag. Det som jo hadde skjedd sånn i internasjonal rock i 77, var jo at punken hadde fått sitt gjennomslag, tatt av og snudd opp ned på hvordan man tenkte om rockmusikk, for opp til 77 så var rockmusikk noe som i stor grad utspant seg på store scener og med store stjerner og avstand mellom publikum og artistene, og så plutselig så ble det en helt ny virkelighet hvor det dreide seg nesten om det motsatte. Rocken ble tatt tilbake til rockklubbene igjen da. Og i 78 så ble jeg kjent med Henning Kvitnes og Bjørn Juliussen og Paul Asheim, og de som da ble det første bandet til Henning Kvitnes, som da kalte seg Ice Cream Band. For fullt egentlig så startet vi i 1978 med et band som heter Ice Cream Band. Jeg hadde vært på kino og sett filmen Jack, basert på boka til Ulf Lundell, og så fikk vi litt sånn kick av hele stemningen, tenkte vi. Nå er det vår tur, nå skal vi starte band. Så det var på en måte første seriøse forsøket på å drive med musikk, da. Så sa jeg til Henning og Co. at hvis det blir bra nok, så skal jeg fikse dere en oppvarmingsjobb for Elvis Costello.
Og da var Elvis Costello og Henning store forbilde da. Elvis Costello og til en viss grad Bruce Springsteen. Og bandet tok jobben på alvor liksom. De øva ja, om ikke hver dag, så såpass at de raskt ble veldig mye bedre. Altså fjerde spillejobben vi hadde med det bandet Ice Cream Band, det var som support for Elvis Costello i Chateauneuf. Så det gikk ganske fort. Og året etterpå så hadde vi platekontrakt og da hadde bandet fått navnet Young Lords da. Big burden to bear. You don't care what you gonna do when it's cool is out. Big burden to bear. Samtidig med at Henning satte sammen sitt band, eller Ice Cream Band Young Lords ble en realitet, så var det jo flere folk som kom på banen, og så ble det ytterligere et band som ble dannet. Og vel jeg og Steinar Karlsen som startet det, sammen med Ulf Richter Svensen, og så hadde vi etter hvert Chris Nilsen på trommer, han var veldig ung da. Han var 14 år. Chris har begynt å spille med oss. Det var etter første konserten i Oslo på en sånn 1. mai-tilstilling på Chateauneuf, tror jeg det var. Så stod det kompetente grønnskollinger. Det var liksom headinga da. Så vi var ganske unge. Og de spilte inn to låter i et studio, og på sett og vis så I den här punk new wave eran så var det att göra det själv. Alltså do it yourself var en viktig bestanddel i hela den historiska utvecklingen. Så det var i ut plattor själv som hade varit ganska utänklig upp till det. Då var det i ut plattor det var nog plattsällskapet drev med. Men plötsligt så skönte man att man egentligen kunde göra detta här själv. Och därmed så ble da singeren til Frontpage. Etter mitt syn så det den første norske punk-singeren. The Young Lords hadde nå gitt ut albumet Same Shit, New Rapping, og Frontpage hadde gitt ut singlen Monster og Kick Them. Debutalbumet til Young Lords ble faktisk en salgssuksess. Og så oppstod en diskusjon med plateselskapet om når neste plate skulle komme. Og Henning skrev musikk, nye låter i ekspressfart, så han var klar for å få ut en ny plate veldig fort. Mens plateselskapet av en eller annen mystisk grunn var tilbakeholdende på det. Og dermed så bestemte vi oss for å hoppe av kontrakten med plateselskapet. Og måten vi gjorde det på var rett og slett å oppløse Young Lords og starte et helt nytt band som heter Saturday Cowboys. Og da hadde vi jo vårt eget plattselskap, New Noise, så vi visste egentlig hvordan vi kunne gjøre det greiene her. Da. Og så spilte vi inn da, et helt nytt Young Lords som ble til Saturday Cowboys album, som også var We Like to Watch. Første albumet til Young Lords ble da spilt inn på Arne Bendiksen studio i Oslo. For da på den tiden så var jo innspillingsstudioer var få og dyre i drift i aller høyeste grad i Norge. Sånn at bandene måtte reise til Oslo for å spille inn plate. Men parallelt med det så bygde jo da Klas Nebb opp et eget studio oppe i Tisteren. Sånn at når vi hadde oppløst Young Lords og startet Saturday Cowboys, så var det en del av gameplanen vår, var å spille inn plata her i Halden. Og det gjorde vi oppe i studio til Klas Nebb. Her i Halden så gjorde vi noe av den beste innspillingen på den tiden, når Jalden og Punken slo til. Vi hadde jo bandet her som et Frontpage, og Henning og dem også var jo innom den litt mer påpynt av New Wave-stilen og gjorde noe altså eget materiale som egentlig står seg faktisk i dag. På den her tida så var jo da punk og New Wave fortsatt et nytt fenomen nå, i Norge ikke minst, så Henning
bandet til Henning, som da så kalte seg Ice Cream Band til å begynne med, var et av de første såkalte New Wave-bandene I Norge, og det innebar at de fikk oppmerksomhet. Så kommer det på en måte et norsk band som jeg oppfatter låter sånn som jeg syns at det liksom skal låte. Og det tror jeg ganske mange som har den opplevelsen at det kommer. Først så kommer den skiva, og så kommer da, så gjør han da neste skrittet hvor han da gjør Saturday Cowboys, som også en skive som låter veldig internasjonalt til å være norsk. Vi hadde ikke sånne band, ikke sant? Henning og Halden tingene låt jævlig tøft og proft, ikke sant? Det, man kan si mye rart om de første tingene fra Raga og Drillos, men så jævla proft låt jo ikke. Men da hadde vi vårt eget plateselskap, på en måte. Og underveis så kom vi tilfeldigvis bort I en kar fra Fredrikstad som heter Lars Hilevold. Og så spilte vi inn en single med han, med da Saturday Cowboys som backing band. Og som ble da en kjempehit, Livet for kjipt. Som gjorde at plateselskapene tok da New Noise plateselskapet på alvor. Så på begynnelsen av 80-tallet så hadde vi to rockband fra Halden, Saturday Cowboys og Frontpage, som ga ut plater og turnerte, og vi hadde vårt eget lille plateselskap som til og med hadde kommersiell suksess, da. En av tingene vi foretok oss med denne plateselskapet New Noise var å lage en samleplate som vel kom i 81, som heter The Big Voice of New Noise, og da spilte vi inn unike låter med alle bandene som var artistene som på en måte var I omløp, eller som vi hadde kontakt med, og da var det ikke bare Halden Band, det var omtrent halvparten av den platen vel Halden artister, og resten folk vi jobbet med, blant annet Casino Steel, solo kutt med han, hvor han synger på norsk for første gang, men en av de folka som dukket opp I den her perioden, Ole Evenrud. Jeg begynte med musikk egentlig som ren hobby. Tidlig oppe I tisteren, sånn jeg gikk sammen på skolen I 80, tenker jeg, og så var jeg på en sånn samleplatte som heter The Big Voice of New Noise, som kom I 81. Så på den samleplata så den første utgivelsen til Ole. Og da hadde han jo et litt annet artistnavn, da. Han ble jo Ole Idole senere, men... Og så var det vel litt sånn for min del at jeg var vel ikke god nok for å bli med I de bandene som fantes. så jeg måtte begynne for meg selv. Og så drev jeg med noe helt annet enn alle de andre, som på norsk. Så jeg var egentlig ganske annerledes I det miljøet som var I Halden. Jeg drev med noe, jeg var inspirert av helt andre greier enn Bruce Springsteen. Så kom første singeren I sommeren 82, det var ikke min skyld, og så skjedde det egentlig ikke noe som helst. Før jeg kom på TV på vinteren her, og så tok det av, og det ble liksom hitta, og da rullet det egentlig på. Jeg hadde egentlig ikke tenkt til å holde på med musikk mer enn det ene albumet egentlig, og hadde tenkt å bli journalist og gå på skolen igjen, men det balla på seg, så det ble liksom aldri, det stoppet på en måte ikke. Altså I overgangen 70-80-tallet, når Halden var et av få, kaller det, brohoder for punk og new wave I Norge. Altså I tillegg så var det Trondheim og Oslo som var de stedene hvor punk og new wave traff, på en måte. Og Halden da, det her miljøet I Halden, som kanskje telte 30-40 mennesker eller noe sånt, de vanket rundt her litt slitne bula på bakbanken, eller på banken I Halden, og som het Syveren. Syveren var jo liksom, I utgangspunktet, det var jo bare en sånn der, hva heter det, snackbar, som det het en gang, et gatekjøkken, eller kall det hva du vil, med en billardbord og en jukebox og noe greier, og
det var der mange av de unge folka som var interessert i musikk, gutter fremfor som møttes da på tidlig 80-tallet. Alle kunne være her sånn, for det var jo ikke et sted med skjenkebevilgning eller noe sånt, så her drakk man cola og spiste sjokolade og is og hørte på de kuleste singlene som var på jukeboxen. Så på en måte så var syveren i de årene, det stedet var åpent, så var det liksom rock'n'roll headquarters i Halden. Vi treffes på syveren, liksom, det var... Vi møtes der, vi var der fra parkeringsplassen på utsida syveren, at turnéene startet. Altså når banden fra Halden skulle ut på turné, så samlet man seg kanskje på syveren. Og det var der man landet når man kom tilbake igjen etter å ha vært på turné også. Med syveren som tilholdssted og mange musikere på banen, passet det virkelig med et sted hvor unge musikere kunne utøve sin kunst. En sånn tidlig der, vi var jo med... Det var en som heter Pat og Dagfinn Strøm, og jeg som gikk til ordføreren i Halden den gangen, Jon Erik Eriksen, og fikk kommunen til å snakke med Sørbruk, så vi fikk det første rockhuset borte ved Sørbruksforeningen, som da ble et yndet sted for byens musikanter. Det var nymalt og var sånn. Det var egentlig ganske pent. Og de her tingene, skoddene for vinduene, er for at, det, for at ikke, man skulle komme inn og klare å gjøre brekk. Altså. Det var poenget. At det var en del utstyr her. Vi hadde jo litt grann. Her er altså trappa hvor vi satt og røka sigaretter og drakk brus. Etter at vi hadde spilt. Og før, og møttes gjerne her sånn, og så gikk inn enten andre veien eller her sånn da. Jeg tror det går an å bare sånn. Så, velkommen inn. Jeg tror da vi kom inn her så var det øving i alle rom, og det 1, 2, 3, 4, 5, altså det er 6-7 rom da, så det var full og sykt høyt, ikke noe? Alle spilte jo helt vilt høyt, vi spilte jo så høyt her at det var helt sykt, altså. Men det var ordentlig det, men jeg hører jo litt dårlig på det, men det er ikke noe jeg angrer på. Det var vel i 89, så fikk vi ny som rockhuset som lå ved Sørbruks, og fikk avtalt et møte med Svein Andersen. Møtte vi Svein Andersen på trappa der borte, så fikk vi en nøkkel, og så viste han oss et rom i andre etasje som var ledig, og så vi ikke noe mer til han. Og da hadde vi liksom fått et øvingslokale helt gratis, døgnet rundt, og vi var 14 år gamle, og det var bare helt fantastisk. Så etter det så var vi på rockhuset nesten hver dag. Vi hørte på Basement Brats som turnerte i liksom Europa og ga ut skiver og kom på vinyl. Og de var jo langt foran alle oss andre. Det var jo et profesjonelt band, og de var bare i 20-årene. Sammen med Screaming Pigs som liksom lå vegg i vegg med... De hadde nok bare én låt, har Trond fortalt senere. Da. Men den låta var jævlig, for vi spilte den om og igjen. Det å være i et hus hvor vi hørte 5-6-7 band og dundre inn fra alle kanter, det var... Så verden var ikke så stor. Inspirasjonen var veldig lokal. I 1995 flytter rockhuset fra Møllemesterboligen ved Sørbruks og inn i Røsfjellet, der det holder til den dag i dag. Hvis vi tar det helt praktisk da, for et band, liksom, de kan jo komme her, de har liksom hele veien å gå. Du kan komme som nybegynner, ikke ha gitar selv, komme opp på drop-in-rommet. Få en gitar-time, eller en bass-time, eller en trommetime med en av oss som jobber her. Finne noen å spille med der. Du kan jobbe der videre og så starte et band. Leie et eget øvingslokale. Det er kursvirksomhet, det er studievirksomhet. Det er jo ikke bare et øvingslokale som det i sin tid startet som.
det er jo, ikke minst er det et miljø. Et sted folk kan samles, få impulser av andre, lære av andre. Det kommer mange hit og spiller som bidrar med kunnskaper, som bidrar med ideer. Det er så mye mer, mye, mye mer enn et øvingslokale. Du kan egentlig kalle det, du kan kalle det rockhus egentlig, du kan kalle det et musikkhus. Rockhus er jo bananene. Uten rockhuset er det ikke sikkert det hadde vært noe videre musikkmiljø i Halden etter suksessen til Young Lords og Frontpage. Det er nesten umulig å forklare viktigheten av rockhuset. Tenk deg alle de folka som har vært inn i rockehuset og ut igjen, liksom. Det er nesten ingen som tror jeg som spiller musikk i Halden som ikke har vært igjennom den kverna på en eller annen måte. Så at det er helt uvurderlig, liksom. Og det er klart, da snakker vi kanskje 2-3 generasjoner mennesker i hele Norge nesten som har et forhold til rockehuset i Halden. Og jeg har inntrykk av at det er på en måte satt en slags standard for hva kommuner i andre steder i landet drømmer om å få til. Hadde ikke vi hatt det tilbudet, så tror jeg neppe at ja, i hvert fall få oss hadde kommet dit igjen som vi er i dag. Det er jeg rimelig sikker på. Nei, vi lærte vel å bli musikere. Vi øvde der. Og en god del av de folk har jo drevet det videre som musikere også, og som levevei, ikke sant? Så klart at det betyr noe. Det at musikkmiljøet fra Halden er kjent i hele Norge, det er verdt så mye det. Halden har et jævla sånn godt rykte i Oslo, og det er et sånt sted som vi trekker fra hvor vi skal snakke om. Sånn skal man oppføre seg overfor kidsa, liksom. Og det er Oslo jævla dårlig på, og da sier vi hele tiden sånn, se hvordan de gjør i Halden, de får jo til å funke. Samtidig som Halden ble omtalt som Norges Liverpool, og aktiviteten rundt rockhuset blomstret, utviklet det seg et studio i byen. Et studio som skulle komme til å få mye å si for utviklingen av norsk rock. I 83 så hadde jeg ingen å spille sammen med, og så var jeg veldig interessert i å ta opp musikk. Så da startet jeg et lite studio hjemme i kjelleren. Men det som skjedde da, det var at da var det jo kø på døra fra første stund, og folk som hadde lyst til å spille inn. Og der var vi fra 83 til 86. Da begynte vi med sånn lite 8-spors studio, og så ble det utvidet til 16 spor. Og da, samtidig som jeg begynte hjemme, så var det noen som begynte å bygge studio her. Men de måtte gi seg, de fikk det ikke til å gå, så de gikk konkurs. Så da kjøpte jeg et halvferdig studio her sånn i 86 av en lokal bank her, som jeg da flyttet ned til i 86, og siden det har jeg vært her. Og da måtte jeg også gjøre det valget at jeg skulle leve av det. Da måtte jeg si opp den jobben jeg hadde, og bestemte meg da for å leve av studio på full tid. I starten så var det jo fremdeles helt lokale band, men så hadde det seg slik i høsten 86 at da skulle Henning Kvitnes og hans Little Eden, som het, gjøre skive. Og plateselskapet hadde fått tak i en produsent, en kjent produsent som også var en helt for meg, som heter Don Dixon. Han hadde da produsert de første skivene til R.E.M., så det var veldig stort da, å få en sånn kapasitet hit til byen. Og det ble på en måte vendepunktet for meg da. Da skjønte jeg at det er dette jeg vil leve av, det er dette jeg skal jobbe med resten av livet. Jeg lærte vel mer på de 3 ukene han var her enn du kunne drømme om å nesten lære i løpet av 4, 5, 6, 7 år på skole. På et tidspunkt hvor plateproduksjon i Norge kanskje var det svake leddet i hele den musikalske næringskjeden, på en måte. Altså det var... Det fantes både musikalsk talent, og det fantes etter hvert et interessert publikum, mens det svake leddet var innspillingsprosessen midt i da. Og Don Dixon hjalp Kai Andersen til å bli en bedre produsent og forstå hvordan han skulle utnytte studio, og det ga støte til at Athletic Sound ble et av de viktigste innspillingsstudioene i Norge. Og det er jo bare å se på gjesteboka, liksom, så skjønner du at et studio som har hatt, så vidt jeg kan forstå, alle som har betydd noe i norsk pop og rock, har vært der og spilt opp til flere ganger, så er vel det egentlig bevis nok i seg selv, tror jeg. Jeg tror da, altså Kai, som vel fortsatt driver studio, har nok også
betydde enormt mye for hvordan ting skulle låte i Norge. Og det var noe med det at han hadde vel en måte å lage den lyden på som låt internasjonalt, da. Jeg tror det går an å våge påstanden om at det at Kai lærte seg å beherske innspillingsteknikken og forstå produksjonsverdiene på en måte, på den måten han gjorde, forandret og på en måte eliminerte lydproblemet i innspillingen av norsk rockmusikk. Så rockhistorisk i Norge så er Atlantic Sound det viktigste studio. Er det jo et fantastisk studio i seg selv, da, for det er jo en av de få studiene som er store, og det har jo alltid vært et stort studio. Altså, mye av det som ble spilt inn på 80-tallet ble spilt inn på små, altså, ikke sant, rundt hjørnet og bak et skap og sånt, så sitter jo Kai der nede med liksom en jævla gymsal. Klart at det er jo rått parti. Atlantic Sound har jo farget massevis av tilreisendes oppfatning av Halden. Altså virksomheten i Atlantic Sound de siste 25 årene har vært helt utslagsgivende for at Halden har opprettholdt imagen og rykte som en rockby. På den tiden hvor rockhuset myldret over av ivrige musikere og Atlantic Sound begynte å ta sine steg inn i rockhistorien, kom det omsider en festival til byen. Eller nærmere bestemt Gripsrud gård i Enningdalen. I 88 så jobbet jeg med en amerikansk sanger og låtskriver som heter Tom Russell. Vi holdt på å spille inn en plate i Oslo, så hadde vi en frihelg, og så kom vi på at vi skulle invitere venner og bekjente til en grillfest, barbecue, på Gripsrud gård i Enningdalen her på utsida Halden. Og i 88 så arrangerte vi den første Down on the Farm-festivalen, og den ble hetende Down on the Farm, fordi at det var den måten vi forklarte for Tom Russell og bandet hans på hvor vi skulle. Vi skal Down on the Farm. Så ble den hetende Down on the Farm. Og da var det jo kun inviterte som var med i 88, par hundre mennesker. Og så ble det såpass vellykket at vi endte opp med å arrangere det de neste 12 årene, da. Down on the Farm måtte kaste inn håndkle til slutt. Men det hadde kommet opp et nytt konsept i byen. Med krok og rock, og Krokketfestivalen sin mulighet var kommet. Krokketfestivalen startet vel i utgangspunktet med at vi syntes det var veldig gøy å spille krokket. Og så dro Andreas Børresen og jeg på hyttetur, og så lagde vi krokket-sangen. Alle spiller krokket. Ja, da følte vi liksom at vi begynte å få et ganske fint konsept med krokket og rock, så det ble krok og rock. Og så fikk jeg ordnet 10.000 kroner over budsjett til Rockhuset for å etablere krokketfestivalen, eller det som skulle bli krokketfestivalen. Og da gjorde jeg på en måte det som sivilarbeider. Så boka vi 8-10 band og satt en PA på gressplenen og trommene rett på gressplenen. Alt sto rett på gressplenen. Og så hadde vi en uformell krokketurnering med 4 baner. Og så la vi til gitarpalming som aktivitet. Krokketfestivalen utviklet seg fra skolestadion og endte på Fredriksten festning. Den gjorde seg bemerket de årene den holdt på. I 2004 fikk de det første offisielle NM i krokket til festivalen. De vant også prestigetunge priser som Årets festivalplakat 2004 og Årets festival i 2005. Halden høster frukter av krokketfestivalen. I dag står det unge haldensere bak konseptene After Show Festival på Feelgood. Arrangørkomiteen Unge Folk i Halden har kommet for å bli, og det jobbes nå med ny festival i byen, Kanon Rock. Mange av de involverte i disse konseptene gikk sine første festivalskritt som frivillige under krokketfestivalen. Byen har enda sitt å by på. Men hva er det gjennom historien og per dags dato som gjør Halden så spesiell som musikkby?
Rockmusikkmiljøet i Halden har tilført byen selvtillit og gitt byen identitet. Da. Altså Halden, vi har alltid stått litt utenfor resten av Norge. Haldenseren, selve erkehaldenseren, har i flere hundre år vært en konservativ type. Jeg tror vi ser på Halden som litt sånn grenseland, ja. Som sånn, ja, det er klart det er Norge, liksom, men det har et sånn svensk element ved seg som gjør det litt eksotisk, tror jeg, for folk fra Oslo. Den musikken som har vokst ut av Halden i alle år siden 78 er jo litt blanding av engelsk punk, new wave og ganske stor dose litt sånn tradisjonell amerikansk musikk. Og så er jo den harde arbeiderklassen som var på 70- og 80-tallet, der skulle man jo spille rock. Og man var influert av Amerika. Det er heller ikke unaturlig når man tenker på at Halden har vært en stor sjøfartsby. Da. At folk har liksom dratt ut, kommet tilbake med nye impulser. Amerika har vært viktig. Jeg ser for meg haldenseren som en eller annen som ligger liksom bak, da, som ikke tar opp i seg de moderne tingene som kommer. Liksom. Så sånn, det er ikke for mange hiphopper i Halden. Liksom. Det er sånn, ofte når jeg er i byen, så ser jeg en eller annen som går med gitaren på ryggen. Liksom. Så jeg tror at den der konservatismen ligger i måter å velge musikkretning på. Da. Parallelt med å være en rockby så har det vært en slags guitar town også. Det har til enhver tid kommet noen av landets beste rockgitarrister fra Halden. Samtidig tror jeg at det miljøet i Halden trenger kanskje en spydspiss som gjør det attraktivt for mange unge å holde på. Da. For å ha en bredde så må du også ha en topp, tror jeg, på sikt. For det er ikke sånn at rock musikk eller noen som helst musikkultur og miljø eller kunstmiljø nødvendigvis regenererer seg selv. Nå er det jo sånn at det at Halden var en rockby som den var fra slutten av 70-tallet, det inspirerte jo suksessen til Henning og Frontpage og andre fra Halden, inspirerte jo yngre folk som kom til. Noe av det viktigste som finnes, og det viktigste som er at det er folk som holder på å spille, som lager musikk, som spiller konserter, som gir ut musikken sin så andre kan høre på, som reiser seg opp og melder seg på, liksom, som går foran i løypa og viser veien. Da. Og det der har vi et fordømt ansvar, vi som har blitt voksne. Ja, vi har et ansvar for å holde på, da, sånn at unge folk får lyst til å spille musikk. Jeg tror vel at Rockhuset er helt fullstendig en nøkkelinstitusjon i dette her, liksom. Det sier seg jo selv. Vi var vel først i Norge med et sånn kommunalt tilbud, tror jeg, til folk som ville spille i band. Det er klart det har sitt å si. Og så bør man legge til rette for at det finnes steder å spille på. Man bør bygge kompetansen til folk som ikke bare spiller musikk, men til folk som kan organisere, planlegge, folk som kan drive med PR, folk som kan skru lyd, folk som kan lys, folk som kan bygge scener, og folk som kan drive kulturen videre på sosiale medier og alt det greiene der. Det er utrolig viktig, altså. Men jeg tror man har kommet så langt at dette stopper liksom ikke. Det tror jeg ikke kan skje. Det er så innarbeidet i så mange mennesker i Halden. Og det er så mange som driver med det, og de bor her. Så det ligger liksom i kulturbegrepet i seg selv. Og vi overfører det man selv, den kulturen man selv har til neste generasjon. Og det stopper ikke. Den snøballen ruller.
flower.